morgen. Det er klokka 9:15 eller noe. Jeg starter 10 i dag. Veldig deilig. Vi skal ha sånn temadag i dag om seksualitet, tror jeg. Exciting! Oi. Så det. Jeg ser jo ut som Huldra, rett og slett. Hva mer skal jeg si? Det er 18. desember i dag, er det ikke det? Tror det. Ja, i dag skal jeg jo da på skolen fra 10 til 2 ha denne temadagen i auditoriet. Og så etter det så skal jeg til Trine Veidal, YouTuber, og filme Tinder Takeover til denne vloggen her, faktisk. Så det blir bra. Og så etter det så tror jeg jeg skal ut og kjøpe litt julegaver til noen venner og sånn, med noen venner, tror jeg, faktisk. Så jeg får se, faktisk, som at jeg ikke har venner. Jeg får se hva som skjer, tar det som kommer. Kjedelig. Nå er det foredraget ferdig, så nå skal vi på neste post, rett og slett. Før jeg er 2:45, nå skal vi ha, var det da, 6 og 15? Bye-bye. Jeg burde egentlig få 50% av landet ditt. Bye-bye. Sitt i mena. 6 og 15, hei. Det er lov å ha dine egne meninger. Hallo. Men om det er dum, så fuck deg. Andre, kanskje hvis de merker at de har crush på det samme kjønn. Er det spørsmål? Ja, men det er noen som sier at det er 7, det er noen som er viktig hvor mange det finnes, bare at man på en måte finner det som passer for en selv, tenker vi da. Da tenker jeg at vi avslutter den, dere. Det har vært veldig fint å være her. Let's go! Det er natural! Hva har du kjøpt, Therese? Heisann! Ja. Det var jeg. Nå har jeg kjøpt dette. Og så har jeg... Kan vi ikke blokkere utgang? Unnskyld, jeg blogger. Nå har jeg kjøpt denne. Ja. En salat, ja. En Pepsi og guacamole. Jeg kjøpte akkurat sammen med Therese. Oh my god! Okay, vi gjør det på hjørnet vi, kanskje. Du er så dum. Det kjenner du faktisk. Ja! Oh my god! Kan du lukke denne for meg? Så, Pepsi Max, tacosalat, og guac, and chips, og så brødskiver med nougat. No. Therese er akkurat samme. Ja, akkurat samme. We're identical. Therese er der, i baggen. Ja. Der. Nå er klokka 12:15. Vi skal ned i auditoriet, og ha litt mer undervisning. Ha i sex! Ja! Ja, vi driver oss med sexmeldinger til hverandre, sant? Det er jo ikke sex. Plutselig får jeg en tanke om at denne personen som jeg nå har sex med, er jeg kjempeforelsket i. Og første gang man har sex, så er det en vesentlig ting som er lurt for å gjøre. Det er å ta seg god tid. Nå så er jeg ferdig på skolen. Klokka er sånn litt over 2. Og nå så går jeg bortover. Og skal til Trine og filme Tinder Takeover. Egentlig er jeg litt stresset for det, men... Det blir jo dritgøy, herregud. Åh, artig! Så nå går vi bortover der, det er jo som sagt, jeg tror jeg sier det her sånn 10 ganger i hver vlogg at det er iskaldt, men jeg lærer jo ikke av det, jeg tar jo ikke på meg våtter, jeg tar jo ikke på meg varmere klær enn en forbanna frakk, liksom, men YOLO, det går fint! Jeg må bare meddele at ja, jeg er personen som står og venter på trikken til den kommer, for å ta den ett stopp. For det orker ikke mer. Hei, Loi. Møtes vi igjen. Nå så har jeg kommet til Trine. Hola. Hello. Jeg har batteri du kan få. Ok, nydelig. Vi har lite strøm. Snakkes. We're back! Again! Yeah. Oh my god, så fin i strøm. Så... Oi, ikke klønn. Ja. Unnskyld. Men nå så har jeg hvertfall kommet til Trine, og vi tenkte å kjøre en liten Tinder takeover. Why not? Fordi i dag skal jeg ikke gjøre noe sånt spesielt. Så var jeg sånn, Tinder takeover har jeg dritest å gjøre. And why not with this bitch? I'm the bitch! Ok, så vi starter med deg. Skal du gjøre det? Ja, fordi du er gjest, så da kan vi starte med deg. Nei, vi liker. Jo da, det her går veldig fint. Ok.
Here you go! Yes! I trust you! Let's go, where is Tinder? Der, ja. Fargekoda, unnskyld meg. Ja, hun har fargekoder på hele mobilen sin. Ok, så skal vi starte litt med å bare se litt på folk da. Vet du hva jeg gjør? Jeg bare liker litt folk. Hey daddy. Hola mi amigo. ¿Qué tal? Hva betyr det? Det er sånn spansk, sånn, hvordan går det? For å være sånn kulturell. Kan vi se litt nedover her hva du har skrevet med folk? Ok. Ok, Lars Helge. Oh my god, ok, skikkelig bra story. Ok, han her, det her var sånn et år siden som flyttet hjem fra Oslo. Så kjempe han springet inn på flyet. Ja. Og liksom var for sent, han var siste personen, så sette han seg opp med meg. Og så plutselig begynner vi å snakke rundt hele flytet, og det er koselig. Ja. Og så lander vi på Værnes, og så han var sånn, ja, få snappen min, og jeg bare... Åh. Og så ga han Facebook-profilen. Ja. Og så flyttet jeg til Oslo, så matchet faen meg på møten på Tinder. Nei. Og så bare throwback Thursday, wanna be friends på flyet. For han bare så snudde seg bare... Åh, så gøy! Wanna be... Åh, det var flott! Jeg egentlig så satt jeg i vinduesetet, og så var det en fyr som satt liksom i gangsetet. Ja. Så liksom drev liksom kikket på meg sånn. Ja. Og så skrev jeg på notater, hvor det stod wanna be friends. Jeg bare... Åh, nei! Oh my god, oh my god, oh my god! Hjelp! Åh, herregud. Jeg bare, og her sitter jeg bare, å fy faen, og så kommer han dere Lars Helge og setter seg i midten, jeg bare, det er veldig gøy. Praise the Lord, I am saved! Thanks, det var så gøy. I remember you, så var du her i Oslo da, bor her, trodde du kun de fra Stjørdal, både enten der eller i Trondheim, har jo flyttet ut i august. Hvorfor var ikke jeg invitert til innflyttingsfesten? Planen. Svarte ikke. Nei, du svarte ikke på den, det var litt sånn care der, den kan jeg forstå hvorfor ikke jeg er invitert. Fordi det bare er en match på Tinder. Planen var da at du skulle skrive, men kjenner jo ikke deg, så skulle jeg være rask å skrive, men da er det jo bare en ting å gjøre, bli kjent. Og jeg svarte ikke på det, eller? Og Tinder er så kleit, kan jeg svare på han? Ok, nå svarer jeg på Lars Helge, som du har møtt på flyet, rett og slett. Som du har vært sånn care mot nå i det siste, eller for en måte siden. Vi kan sikkert møtes en dag. Vi kan ta en kaffe en dag, om du vil. Og så, sånn hjerte. Oh my god. Sånn. Stakkard. Ja, gud. Jeg svarer en måte senere. Sånn, vi kan ta en kaffe. Vi kan ta en kaffe. Det er gøy. Super like. Ganske så digg, ja. Uansett hvor sleazy det høres ut. Hva betyr sleazy? Og skrev det også her. Ja, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva det er. Så jeg bare, hæ? That's so weird. Her, hva er det her for noe? Hva betyr det? At, oi, hva gjør vi nå? Hva skjer det nå? Hola. Nei, men nei, sant. Det er sånn som jeg hadde skrevet om. Her er det bare sånn vanlig samtale, det liker vi. Men du må være sånn busy. Og så back out, hver gang det blir sånn. Har du noen planer i dag, eller? Og så to måneder siden. Da, jeg bare liker den. Jeg liker kommentaren hans. Oh my god, og han andre har svart det. Åh, gjorde han? Oi, hey daddy. Sup? Bro? Oh my god, når du går fra daddy til bro. Det er gøy. No! Oi, den likte vi. Hvor er det? Han var ikke så verst da. Nei. Men hvem jeg bare lenger? Fucker opp hele ah! Jeg har lyst til å bare like litt flere folk. Kanskje jeg skal superlike litt også. Hvorfor ser det som at alle matcher med deg? For jeg er stor. Superlike? Nei. Åh, du superliker Tåkon. Slutt da! Du matcher med han. Ok, vent da, la meg sende en melding til han. Oscar. Kan vi se? Oi. Slutt da! Ok, Oscar kan vi skrive sånn. Han er modell. Du vet ikke, jeg er med en modell. Via play and chill. Når du er for fattig til å ha det. Ta med det. Flyplassen du da? Ok, vent da. Nå må vi svare litt på han her. Chiller i senga. Netflix and chill. Oh my god, via play and chill. Chiller i senga. Venter på deg. Ja, vent og venter på. Kan man skrive noe gøy nå? Chiller i senga. Og venter på at du skal ringe på døra. I'm gonna have no social life. Hva er det her? Herman! Åh! Det var han vi bare liket, og så skrev han sånn, oh my god, tunge emoji. Og så tar han sånne morsomme emojis, sånn kåt emojis. Hvor er den der vanntingen? Åja. Den vet selvfølgelig jeg for det. Ja, det er det her, oh my god. Og så må jeg ha en sånn, litt sånn, sånn. Jeg er ikke typen til å bruke emojis, eller? Fucking aubergine. Det er det. Ok. Hva mer vil man gjøre? Jo, du må svare Oscar da. Ja, Oscar. Ok, Oscar synes jeg du skal svare. Var det modellen? Ja. Ja. Skal jeg være størst? Hei, du er pen.
Har du Snap? Åh, herregud! Add me. Altså, er det YouTube-trine? Nei, nei, ikke gjør det! Vær så snill! Nå er det en YouTube-trine. Nei! Åh, jeg er aldri på den. Nei, det er jo ikke noe da. Det går fint. Du matcher jo med kjempepene mennesker. Er han også modell? Vent, da kan jeg spørre. Jeg vet ikke. Hei, er du modell? Du matcher med kjempepene mennesker. Hvis ikke vil jeg ikke ha deg. Herregud, det er ikke så styggstift. Du hører den jævligste versjonen. Det her er han du superliker ut. Oops. Oh my god, you are such a jerry. Liker å leke han i bioen. Play with me, daddy. Oh my god, kan jeg skrive det? Play with my toy. Toy, og så en sånn... Åh, herregud! Dette er så gøy, jeg digger det her. Ok, la oss si at jeg... Nå skal jeg få lov til å røre to personer til. Jeg må finne noen morsomme. La meg gå litt ned her. Jeg går sånn langt ned. Til... Always. Jeg er fra Stjørdal, tror jeg. Åh, jeg ser. Det er gøy. Det er sånn 150 kilometer unna. Ja. Oi! Her er det sånn supermøter. Oi! Det der er kompisen din. Er det? Det er bare for kødd, liksom. Åja, ok, faen. Damer, ja. Pikk, tror jeg det er min. Ok. Oh my gosh, jeg hadde alltid tenkt på, ja. Ok, det er bra. Say no more. Nei, da... Ikke expose kompisen din, stakkare. Hva med han her, da? Kjenner du han? Hei. Jeg tror ikke det. Oi! Oi, tror ikke du tør å sende melding. Hei, jeg tør. Åh, det var gøy. Døpte jeg på så bra, da. Skjer. Og så svarer jeg sånn. Nå svarer jeg sånn. Nå visste jeg så fort resten for å si skjer. Vet du hva, nå gidder jeg. Inn stedet. Ja, fy faen. En et halvt år senere. Det var sånn 23. august, da vi startet på skolen, liksom. Ja. Åh, så gøy. Ok, la meg svare på han her, da. What? Og nå skriver han noe mer. Åh, herregud, det her er så gøy. Men han her er jo ikke noe... Jeg svarer på. I'm just being honest. Utdyp. Kom hjem til meg. Ligger i senga venter. Nei, herre min jul. Oh my god, no! Nå kommer hele Sinder-livet ditt til å være helt borte. Nå kommer hele Oslo-livet mitt til å være borte. Når folk... Du sitter på at du skal sketsje med noen Sinder. Hvis vi møter deg på gata eller noe, det var så gøy. Med det sier vi egentlig takk til Trine sin... Tinder-profil, og nå... Jeg må sjekke om en fyren adder meg på YouTube-kjennet. Ja, det hadde vært så jævlig køy. Men det er jo noe det blir krise for meg, fordi at nå skal jo du... ta over min. Nei. Så greia er at den videoen her er allerede meget lang, men vi filmet egentlig også en sånn der, at Trine gikk gjennom min mobil. Men da kan det hele være en sånn del 2, som på nyår eller et eller annet, eller om det kommer en annen vlogg, men det vet jeg ikke. Men siden videoen var redder så lang, og jeg har brukt mange timer på å redigere den, biten her nå, tenker jeg at vi lar de gjøre med det. Hvis vi får 100 likes på denne videoen her, så skal vi også grinde i min Grindr-profil. Som er liksom bare Tinder, bare sånn veldig mye mer ekstremt, rett og slett. Så hvis du har lyst til at vi skal gjøre det, så er det bare å gi denne videoen en tommel opp, og så følg med videre i vloggmessen. Sjekk ut Trine sin kanal hvis dere ikke har gjort det, hvis det er noen i denne diverse som ikke har gjort det. Og så tar vi, og så snakkes til, ja, jeg tenker at det er en video, jeg skal oppsattere dere etterpå. Ja, du har jo vloggmess, og ja. Det er jo hver dag. Men, on the grind. Ja, nå skal vi bare gå i sånn mørke hull og gjemme oss frem til folk ikke svarer oss på dine. Ja, åh oh, gud, krise. Takk for oss, ha det. Ha det. Faktisk, jeg trenger det. Nei, jo, fordi jeg har ikke noen går. Jeg vlogger. Nå så har vi kommet oss ut til Karl Johan. Så jeg er ferdig å filme med Trine nå. Vi er bare ute og kopper litt julegaver. Det var egentlig litt ja, love that. Det var en så teit kåt. Ja. Den ser bra etter det. Ja, så nå er vi på H&M, H&M, den nye butikken i Karl Johan. Det er sånn 4 etasjer med alt for mye klær. Jeg orker ikke. Yeah. Oh my god. Forget the reels. If it makes you happy, wear it. Åh, oh, jævlig fett. Jævlig fett. Så nå så er jeg på Stortorvet. Har forlatt mine venner. De skulle på Mac'eren og sånn. Fordi jeg har vært ute hele dag og shoppet. Men jeg kom jo på en måte nå, så da var jeg sånn, oi, dårlig lys. Så da var jeg sånn, jeg må jo få shoppet litt. Gjør jeg det nå? Julegaver, selvfølgelig. Nå har jeg vært innom Monki og litt andre butikker også. Og
fått kjøttferdig alle julegavene til de Tønsberg i hvert fall, så det er jo veldig bra. Så da kan jeg dra litt i morgen med alle julegavene, det er fantastisk. Så ja, det er jeg veldig fornøyd, så da gjør vi det i morgen, og så skal jeg da nå hjem. I've been so long to settle down.